Booster du mat på den dritten igjen, Alex? Da gjør jeg det. Vi kaller det bare opp på dritten. Opp på dritten. Flash er ærlig, Ming. Ok, husk å løpe langt med ryggen til, fordi de kan til flasher før de kommer frem. Løp med ryggen til. Må ikke ha lov for det... Hallo. Oi faen. Flasher. En pop. To pop. Fitte. Jeg tar rally. Ut pop, tror jeg. Ut pop, ja. Nei, en han pusher. Pusher rally. En elektrik. Da er vi ute. Rally. Ave mot elektrik. Å, ah, dårlig. Så. Vi har cash. Legg en, Alex. Da kan du legge en. Jeg trenger. Jeg har lagt den. Det er jo Kitty som har muligheten til å... En kit på B og en, eller? Det er bra, takk. Ta over pop, eller? Jeg smaker... Nei, vi er dårlig på den. Jeg smaker selv. Åja, du gjorde det. Flash linken. Flash ut. En pop. En link. To pop. En low i linken. Ut av pop. Nei, jeg flasher. Det var en ut av pop, og en er pop. Shit, jeg vet. Han er ikke forbi her. Du smoker meg. Tok en elektro. Fint. En elektro, Ave. Help! Ha det bra. Vi smoker, ærlig, jeg ser ingenting. Help! Var det han som var ærlig? Wow, bra, fint. Hvor ligger Ave? Kan du legge han? Legge han, en eller annen. Jeg kan legge en AK3. Nice. Hvordan spawn? Nei, Isaks AR. Sånn. Jeg smaker lovet selv. Ok. Den er Roger, Roger. Fann, de har kanskje Eko nå. Ja, mulig. Akta inne, så. Ut Link. Vet at helvete er hvit. To close, to close, B. Ja, jeg kommer. Fikk en til, Lord. Ja. Så ingen helv. En til. Eller Electro. Ok. Siste pack mot, jeg smoker higher. Ja, ok. Han er low. Han nok er... Han var det. Smoken til... Sight, han planter. Bare bra. Bra at han ikke fikk meg sitte på løkken der. Han løp ut av den smoken der, ass. Jeg picker linken fra midlane. Ok, han pleier å utfordre deg nesten av henne. Ja. Da går jeg og stiller med linken, det er defensivt. Nei, ok, jeg kan smake. Skal jeg smake meg en gang? Ja, bare gjør det med en gang. Smak så nærme den kassa som mulig. Hvilken kassa? Jeg tror det er en hel. Dette er høyre. Nei, jeg skjønte ikke. En hel? Pass på hel. Kan være en hel, ja. Så ingen hel. Har ikke sett noen ting link heller. Nei, ok. To B, tre B. Ok, vi retaker. De har ikke pushet ned enda, helt enda. En på higher. En higher. Kan ikke være close. Jeg går mot neger. Nei, toget. Lover toget. En er pushet. Mitt toget. Pushet close link. En er close link toget. Lower train. User in your channel, time down. Nei. Hvordan pauser vi? Nei, vent, faen. Er det ikke dot pause da? Jeg finner jo det fort ut nå. Nett med drygg, nei. Ah, vi pauser.
Andre grunnen, eller? Hvordan gikk det? Nei. Nei, det var 2-1. Nei, ok. Sorry. Den går bra. Trøble er sånn at du tar den, og så... Aiming tror jeg hadde masse penger. Håk over en 2. Vi har 5 minutter pause time med alle lagene, liksom. Det er hver half, tror jeg. Let's go, let's go, let's go! Ok, nå tar jeg med den der fett nipsen her. Come on, boys. Jeg tror en var ut linken, jeg er ikke helt sikker. Hva er hel? Ser ingen. Jeg er hvit. Jeg ser ingen hel. Ok. Ser ingen bra. Han er close! En hel. Fitt, det er en hel. Jeg trekker meg ut, jeg så saver vi. Ok. Jeg er klar nå. En inn på site. En pusher oss. Hvor da? Fra setelink. Fikk han. Bra. Nice. Bra, bra. En til ut setelink. Helt bakerst her. Ja. Mot negeren. Død. Åh! Nice. Nice. Kjøp. Kan du legge en av dem? Ja. Har du noen drop? Sorry, ass. Ja, det går bra. Jeg går cross hele gang. Bare står inn i andre. Jeg pusher alle. Ok. En linken. Hva? En pop. En til ut, linken. En død linken. En alley. Fitta opp alley. Jeg går backline. Jeg går backline. Han var hitta som faen. Han piker høyre siden alley. En ut pop. Ikke pik alley. Ok. Elektro nå. Gå en linken. Ut allyn. Nydelig. Død allyn. En linken, en linken. Ok, jeg kikker linken. Ut linken. Han er mot hell, tror jeg. Død allyn. Nice, ja. Finale boss. Finale boss. Trenger opp. Jeg legger den. De burde ikke ha så mye penger nå. Her må han dropp, Stan. Ja. Kom igjen nå, boys, vi tar det her! De har bare overlevd med to personer hver runde de har vinn i. Så de burde ikke ha noe særlig penger. Hadde de to AWP forrige runde? Nei, jeg bare plukket opp igjen, og så kastet jeg en. Ok. En ut, Link. En ut, Helg. Jeg nade mot Helg. En brown. Hva faen var den leggen for noe? Helg da. Var det her, eller? Var det smoke? Masse på site, masse på site. Jeg kommer. Takk igjen. Takk. Åh, det var en syre smoke. En helt bakerst, bakerst da. En bakerst. Sette. Jeg pusher høyeren. Er han her? Ja, han kan være. Sette. Faen, så dinger han meg. En igjen. Jeg smoker... Å nei, lower! Jeg smoker lower. Ja, jeg holder iron bare tett. Hold lower. Han er... på site. Han er mot siten. Nice. Dritdårlig av meg. Sorry. Prøv å gå på sammen i denne situasjonen. Det var en 3-9 buss. Ja, jeg døde bakus på iron, og jeg har 5 HP.
De smaker det var flere. Ja, men veldig godt. Jeg kan legge en... Ja, du kjøpte. Jeg skal vente. Nei, men bare mye annet tok noen. Ta de to siste dørene, så hjemme da. De smoket liksom loweren, så jeg trodde det var du som smoket, så bare plutselig var de på side. Nei, ikke noe flash i det hele tatt. Nei, ok, det går bra. Ave linken. Ok. To ut linken, pluss ave. Kan være en high. En ave. En ut til pop. Nei, en mot help. Lol, han tok meg gjennom smoken. Jeg har smoket et link. Det er en mot, kan være en gamle bombtrain. Ja, det er en 3-1, og en poppen. Nei, 2-1. Poppen. 4-1. Sønnen er timing. Siste runde. Jeg går close link nå. Jeg har bare en P2... Nei, en 5-7 inne, altså. Ja, mangs. Jeg løper og piker hell, ja. Lima, pushe Ali, Ming. Vær så snill. Nei, jeg tenkte ikke. Okay. Jeg tenkte å gå close linken. Ok, jeg pusher... Jeg går close pop. Med mangs. Jeg går close... Jeg pusher lower. Han er der. Link. Hell. En hell. Hinger langt. To brown, to brown. Jeg trodde du tog den. Enda en hell. De pusher ut B. Nei, han prøver å gå for AV'en, altså. Han er så på bombetoget. Siste hånden. Synd. Fy faen, de treffer så jævlig, ass. Ja, de treffer bra, de her, ass. Åh, bedre. Need air, one click. Det er standard, vet du. Ja, det er standard, ja. Nei, men vi kan ikke være god til å se om vi har gjort det før. Nei, det er temaet der, boys. Kjøp tekne og smak. Jeg går pop. Jeg går link. Dere i linken, prøv å vent bittelitt med å push. Og sånn ett eller to sekunder, sånn vi får timer det på likt. Er det to som går pop da, eller kan jeg gå pop? Jeg går pop. Du kan gå pop, du. Det er bare sånn vi får klære av klosspoppen og elektra før dere kommer ut. Blir det mye lettere, tror jeg. Ja. Det er bomba den her på. Jeg går bare hele, altså. Jeg pop. En mot link eller pop? Poppen. En link. Link. To link. To link. Shit! To link. Sånn. Ok, men ikke jeg bare går inn her. 4 stykk. Ta eko, boys. Ja, men også har smak. Jeg har en smak. Nei. Hvor kjører vi? Inne. Ok. Moser vi den hvis han er close. Smok, jeg flasher den. Smok, han sitter sikkert bare og smoker. Ok, jeg flasher. Er du klar til å flashe? Smok, mener jeg. Ja. Flasher. Ah, det er linken. Jeg ser ingen. Jeg pusher. Bombtrain. Nice. Okay. Bro. Fitte, det er en... Tomato. Negeren. Ok, jeg har 10 HP. Fitte! En linken som kom delayed. Så han oppe. Fuck. Plant og kills.
Smoka ikke vi egentlig loweren, eller fucka vi? Jeg tror vi bomba på den smoken. Jeg skjønner ikke hvordan den kurte å bombe på den, men... Vi går til Rally, Alex og Link. Prøv vi bare får noen blokker, så kanskje får ned pack. Vi lister alle. Bra lyst nå. Takk at de pusher, da. Ja, tror de smaker det. Lave. Er vi klar? En eller annen pick-up her først, da. Klar, ferdig gå. Fitte, bra. Nice. Kjør nå, boys. Bra. Hei, pop. Oi, landlig. Skjønn, det var med. Siste runde han fikk, ass. Yeah. Nei, nå må vi smide de adbøys. To første ut, papp, tre bøys ut, Link. Bra, gass. Har du AV, Sam? Nei, jeg går for AK siden. To første papp? Ja, jeg går papp. Jeg blir med. Wow. Du smoker, Linken. En close elektro. Åh, han er low i poppen. Hva faen, Cornea? Fitte ut poppen. Det er egentlig bedre at vi går ut midten enn når poppen går det første. Det kommer helt an på om vi får poppen eller ikke. Sånn. Sånn. Nei, jeg får ikke det. Han sto inne i poppen, han bare fått det killet, så har vi vunnet henne. Var dårlig, var dårlig. Jeg tror vi må bare pace på ut. Altså, bare bruk spawnene våre, så bare kom oss inn på siten. Ja, ok. Før stoppe opp linken. Jeg går der. Nå har jeg lyst til å nøye meg på, men jeg har en flash, jeg kan flashe dere ned, så får vi han i pop. Ja, fitte. En elektrik. En hell. Jeg er ute oppe i heaven. Jeg er nede i poppen. Vent på Isak nå. En hell. Ok, jeg venter på Isak. Link. Backline. Mot E-Link. Flasha. Ok. En over L. Får du gjort noe? Vent litt. Det er en close elektrotøy. Hva er det her nå? Hand pop. Sånn. Ok, Alex, du går med Link eller Alice, så går vi fire og slår inn da. Kan ikke jeg ta Linken og prøve å få alt det prikk der? Samme på meg. Nå går vi tre inn da. Jeg kan få den plukken. Ok. På den, vi bare smoka ut, og så walka ut. Nei, ok, vi prøver det i begynnelsen nå. Står dere bare klar? De smoker igjen, ja. One way smoke, one way smoke. En close Link der. Ta la vis. Faen, de spiller dritende her nå. Bra, nei. Er han fortsatt her, eller? Han var higher. Han var higher, ja. Jeg flasher higher en gang. Men skal vi force oss ut her da, eller? Nei, nei, vent da. Er du klar, Alex? Jeg bare smaker av. Så flasher jeg. En er hell. Så bare still. Nei. Det er ikke smaker. Det var ikke smaken, da. Hva er han? Jeg vet ikke hvordan det var. Ok. Nei, så piker loven. Nei, jeg kommer. Han er på mod. Han er oppe på taget, tror jeg. Og så er det en mot høyre, nå. Ok. Hva gjør det? Bra. Pent, Emil. Smoke loweren. Nei, mot loweren.
Dere har den her, boys. Har jeg den her oppe. Så pusher han gjennom sånn. Det er synd, gutta. Sånn. Bomma smaken med det, Alex. Jeg vet, jeg tror da. Nei, okay, jeg tror... Merkelig. Ja, ja. Ok, vi kjører rett ut igjen. Bangas, vinner vi. Hvor er autoen, eller hvor er autoen? Linken? Hei, jeg tror det. Han var i vinduet i sted. Ja. Ok. Nå, jeg banker ut mitt. Jeg har dritbra spawn på mitt. Nei, ok. Jeg går opp. Nei, mener jeg. Men nå skal jeg ha hans helvete. Nei, det samme er. AWP, Ali. En close pop. Som en helvete. En til. Bra! Kikk en. En til. NEI! Syk! Jeg smaker Link, smaker Link. Back, Ali. Nei! Ah, jeg trodde ikke det skulle være flere. Bare for seg. Prøv å kjøre en 2-1-2 nå. Har vi noen scopes? Nei, ok. Alex, du går Link, så går meg og hadde noen dine. Prøv å bare blokke de. Jeg holder one way inne, nå dreper han. Ok. Jeg jobber på opp nå. Det er en AWP som går mot hell hele tiden. Jeg går av. Jeg ble med. Vi smoker dypt. Vi smoker ikke. Close. AWP Link. En bakers higher. Han har rifle. Han har AK. AWP er venstre. Kan du flashe? Åh, jeg har ikke flash. Backlig i whiteboards han. Kan du kaste et eller annet? Han er høyre, AV. Jeg kan fake flash med en decoy. Hvor var han? Jeg gikk opp link. En link. Inn i link. Er de poppen close, han er low. AV, backline. En link. Piker, ally. Piker, holder. Åh, han er T-link. Piker, piker, piker. Bra. Se nå. Det var kjipt. Dritmatch.